Hi, hi, alle zusammen. Willkommen til Hansmanns Hage. Amaryllis lette formere enten med frø eller med sidelöker. I dag viser jeg dere hvordan man kan få frø av amaryllis. Hver amaryllis som blomstrer gir frø hvis den pollineres. Det ikke så vanskelig som du tror. Du kan pollinere 3-4 dager etter at blomsten åpnet seg. Se på den støvveien. Den ser rett ned i begynnelsen av blomstringen. Du bør vente til at den åpner opp. Da den klar til bestøvning. Pollinering kan gjøres ved hjelp av pensel. Med penselen dris pollen fra pollenknapper ut på en serviett. Du bør pollinere en andre blomst med pollenet fra den første. Med den myke penselen føres pollen til støvveien. Gjør det forsiktig. Prøv å legge pollen rett i aret. Etter en stund kan du se at pollinering gikk bra. Frøkapslene går opp i bredde og bør bli modne på planten. Etter ca. 6 uker åpner frøkapslene seg, og frøene modne. De vanligvis mørke brune eller svarte, papirtine runde flak. Frøene bør sås så snart som mulig, fordi de mister spireevnen ganske raskt. Hvordan sås amaryllisfrø kan du se i neste video. Det var alt for i dag. Hvis du liker video, trykk på like, del med venner, abonner for å få alle nyhetene først. Følg oss gjerne på Facebook for flere tips, triks og videoer. Lykke til, og vi ses. Ha det bra!